I denne videoen så skal vi endelig ta for oss nodespenningsmetoden. Det er selve rosinepølsa, holdt jeg på å si, i dette kurset. Det er virkelig arbeidsmetoden for å regne på elektriske kretser. I starten av kurset så var jeg inne på denne kretsen her. Hvis det er litt komplisert typisk krets, vil man kanskje ha sett inn i forskjellige hvis man noen har åpnet opp elektriske forsterkere eller whatever, så har man kanskje funnet noe sånn som det her. Hvis man skulle gått inn og regnet på det her, reparert eller gjort noe sånt, så hadde man måttet lett opp i noen bøker, og da hadde man kommet opp med diverse sånne kretsskjema som hadde beskrevet denne kretsen. Ok, her er et eksempel med fire motstander, og en spenningskilde V1 og en strømkilde I1. Sånne kretsskjema er vanligvis beskrevet med sånne ideelle komponenter. Ideelle fundamentale komponenter som er beskrevet tidligere i kurset. I innledningen av dette kurset så viste jeg det her, og så påstod jeg at man kunne sette opp matematiske ligninger som beskrev denne kretsen. Og her er det beskrevet med en matrise her som er invertert, som multipliseres med en vektor, og så får man V2 og V4. Og jeg påstod også at de her fire inni her kan settes opp med ligninger sånn som dette. Og her har vi B1 og B2 også. Og hvis vi da har eksempel her med at dette faktisk er 10 volt, dette er 1 ohm og så videre, så kan man putte det inn i ligningene her, sånn som det der. Man kan regne ut tall sånn som til venstre der. Og når man da inverterer den matrisen der, får man den der, og til slutt så ender man opp med det her. Og da ser man, beregner man faktisk at V2 er 7,31 volt, og V4 er 5,59 volt. Og det er akkurat sånne ting vi skal kunne beregne, og som vi trenger å finne ut av når vi skal forstå de kretsene som er inni forskjellige utstyr. Det er jo når vi skal analysere. Man skal også kunne snu på det, at man skal kunne konstruere for eksempel at de her kretsene har akkurat den virkningen. Da designer man. Ok, men her er jo spørsmålet. Det at vi fant ut, det her, var jo basert på de ligningene som jeg faktisk påstod skulle stemme, og vi skulle også kunne bruke et program som heter Multisim og verifisere, og det var viktig igjen å understreke hele veien at Multisim er et program som vi skal kunne bruke, men vi har ikke lov å bruke det på eksamen som løsning av det her. Vi skal kunne løse det med ligninger, og sette opp ligninger og løse det. Og så kan man bruke Multisim for å verifisere. Og da ser vi her 7,31 volt over R2, 7,31 volt, og 5,59 volt cirka da, på over der. Og det stemmer jo bra med det. Ok, men da er vi endelig kommet til det øyeblikket at vi kan begynne å sjekke ut hvordan kommer vi frem til det lignende, hvordan kan vi regne på det. Og da bruker vi en metode. Det er den mest effektive metoden. Vi har flere metoder, men her er den mest effektive, nodespenningsmetoden. Og den brukes i simulatorer, i Multisim for eksempel, bruker man sånne metoder for å løse det og simulere på det. Nå skal vi se på den metoden. Det første vi gjør når vi har en sånn, vi skal da beskrive den metoden, og bruke den på den kretsen her, som vi startet med. Det første vi skal gjøre, det er at vi må finne såkalte nodene i kretsen. Node, det er definert som
et knutepunkt der flere sånne komponenter møtes, to eller flere. Her ser vi at på mellom V1 og R1 så har vi en node her, for her er knyttet ihop. Her er en node der tre komponenter er knyttet ihop. Her har vi en node der tre komponenter er knyttet ihop. Og her nederst her, selv om det er litt sånn avstand mellom, så må vi ikke bli distrahert av det, for den avstanden der betyr ingenting. For det første er det like strøm, og når det er like strøm, så har vi all verden til tid. Det er ikke noe forsinkelse eller noen ting. Det er ikke noe motstand. Så her ser vi rett og slett på som én stor node. Og der er det koblet på en spenningskilde, en motstand og en strømkilde. Ok, og da har vi nummerert dem. 1, 2, 3, 4. Ok, det er det første vi gjør. Så velger vi ut en av nodene som vi setter jord på. Og jord, det er det samme som, når man holdt på med elektronikk i stund, så assosierer man jord med spenninger 0 volt. Så her rett og slett man drar den her og drar den her ned til 0 volt. Og det muliggjør at spenningen over, hvis spenningen for eksempel over V1, altså det er jo en kilde, hvis den er 10 volt, og det er 0 volt her nede, så betyr det at potensialet, eller nodespenningen her oppe, er da 10 volt. Da vet vi at spenningen over den der, er jo den der, minus den som er nede her, og her er 0, så det betyr at det er 10 volt over den der, når den noden der er 10 volt. Da kan vi begynne å snakke om nodespenningen her. Ok, så da har vi muliggjort det. Det neste vi gjør, det er at vi finner ut hvilke spenninger her er ukjent. Nå kjenner vi den her, for den er 0 volt. Vi kjenner den spenningen der, for det er V1-spenningen. Hvis den er 10 volt, så er det 10 volt oppi der. Så det er en kjent spenning. Så de to vi ikke kjenner, det er jo spenningen over der, siden det er 0 her og 0 der, så vil spenningen over, som er V2, den vil vi kunne definere som en nodespenning oppi der, og V4 som en nodespenning oppi der. Ok, da har vi to ukjente nodespenninger. Da har vi kommet til punkt 4. Da skal vi sette opp og definere strømmer i kretsen. Da må vi og alltid når vi holder på med strømmer, så en strøm er meningsløs uten retning. En strøm går alltid i retning. Så man definerer alltid, når man skal sette opp ligning og regne på her, så må man alltid definere retningen på strømmen. Da ser vi her at I1, det er strømmen som går gjennom R1, og da går den veien er definert. Og det er ikke så dumt å definere for det første alle i samme retning. Det er ikke noe must, men vi skal se senere at det er fordelaktig når vi setter opp ligninger. Så det kan være fordel å ha piler ut fra V2, sånn som det er der. Men siden den pilen er innimot neste ukjente node, pilen går innimot der, så kan det være greit også å ta den strømretningen innimot, så blir alle samme retning, for den strømmen går jo også inn. Men som sagt, det her er full frihet. Så har vi, når vi har definert det, når vi har definert nodespenninger og strømmer, så kan vi bruke Ohms lov på de og regne ut de, og finne et uttrykk for de strømmene. Og da ser vi at da bruker vi nodespenningene her, og motstand imellom, så bruker vi Ohms lov. Og spenningen over der er jo, hvis vi ser pilen går ifra den noden til der, så starter vi alltid med den nodespenningen som pilen går ifra. Så her er V2 minus V1 del på R1. Da ser vi den ligningen har vi her nede. Ok? Og da ser vi det som er fordelen med at den pilen gikk ut fra noden, det er at her ser vi at den ukjente, den V1, den kjenner vi, og R1 kjenner vi, men den ukjente nodespenningen, den er først her.
så ser vi også på den neste V2. Pila går nedover, så da tar vi fra den noden V2 minus, og her er 0, så da blir det, er det V2 som ligger over her, og da er det V2 delt på R2. Ser vi? V2 delt på R2. Hvis den har gått andre veien, så har det blitt minus V2 delt på R2, ikke sant? Litt mer komplisert, og den har kommet. Så vi ser at det er en fordel med å ha de her pilene ute her. Og så ser du neste blir sånn, og den siste blir sånn som den der. Ok, og så har vi kommet til, nå må jeg nyse litt snart, så skal vi se på punkt 6. Da bruker vi KCL i hver node som har ukjent nodespenning. Den noden der, og den noden der. Da ser vi den første noden. Da ser vi at vi KCL sier jo for eksempel, så kan vi definere positiv strøm ut fra noden, siden alle strømmer går ut. Så blir det I1 pluss I2 pluss I3. Det skal være lik null. Det sier KCL. Og ser vi på den noden her, så er det, og her kan vi ta det motsatt, siden alle strømmer går inn, positiv strømretning er inn. Og det er kun i den ligningen at vi må være konsekvent. Det trenger ikke være samme i den ligningen som i den ligningen. Så her kan vi ta inn, og da blir det I3 pluss I4 pluss I1 som er kjent. Og det skal være lik null. Okay? Så har vi jo definisjonen her nede med omslag og nodespenninger og komponentene. Så vi kan nå bake inn i de ligningene her. Så det setter vi inn, og da får vi V2 minus V1 delt på R1, og vi ser den oppe der, og rydder vi litt opp i den, så får vi en ligning der. Ok, dere må kikke litt på det her. Dette er nodespenningsmetoden, måten å gjøre det på. Så gjør vi det samme med node 2, setter inn der, og løser opp. Da har vi kommet så langt at vi faktisk har funnet to matematiske ligninger. Og når vi har en ligning for hver ukjente nodespenning, så betyr det at vi har to ligninger og to ukjente, og da er det løsbart. Ok, vi tar vare på de ligningene. Og så kan vi da sette opp. Vi ser her at vi har noe som er foran V2, og noe som er foran V4, og så har vi noe på høyre sida, så har vi noe foran V2 der, noe foran V4, og noe på høyre sida. Da skjønner vi at dette kan settes opp som en matrise med A11 ganger V2, A12 ganger V4 er lik B1, A21 ganger V2 pluss A22 ganger V4 er lik B2. Og hvis vi sammenligner den med denne, så ser vi jo da at hele det opplegget her, det er A11. Det har vi her. Her har vi A12, og så videre. Dette har vi faktisk sett før. For dette er akkurat de ligningene som jeg innledningsvis i kurset viste dere at dere skulle kunne beherske og sette opp når dere var ferdig med dette EL141-kurset. Ok, det betyr at vi har det her i matrisen. Der parametrene i matriser og i vektoren er gitt under der. Og hvis vi nå inverterer den matrisen på andre siden og setter opp den ligningen der, så er vi tilbake til det som var matematisk beskrivelse av det systemet der oppe, og som jeg satte inn tall på, og så vi regnet ut og fikk de to spenningen V2 og V4 tidligere. Og i tillegg verifiserte med multisim at det stemte. Ok,